Yo, Finnfrosk her! Jeg har sett et par episoder av Gauteshow, som nå er på NRK. Gauteshow er to gærninger som har et litt sånn crappy talkshow, på en måte. Og mye av greia er at de tuller med ting som det ikke er lov å tulle med, eller som det i hvert fall lenge ikke har vært lov å tulle med. Og jeg støtter jo så klart det her cirka evig prosent, samtidig som jeg blir litt sint. For hvorfor er det plutselig greit nå? Og svaret skal du få etter at jeg snakket litt om selve showet. Det er altså Gaute Berg Næss og Snorre Kind Monson som er programledere som har showet. Og de har gjester, noen kjente, noen mindre kjente. For eksempel i episode 2 er Sandra Borch gjest. Og da tuller de jo masse med at det hun er... Og det er korrekt at hun er politiker. Men vitsene er ikke politisk korrekt. Ei! Oh! Jeg må jo si at jeg synes det er ganske morsomt. Men er det morsomt bare fordi det er så forbudt? Forbudt. For vitsene de kommer med ville jo normalt blitt kalt både slemme og fobiske og istiske. Og definitivt ikke dobbelt ved ordet. Våken. Noen av vitsene er jo litt smarte også da, tror jeg. Men så tenker jeg sånn, har det egentlig noe å si? Er det ikke greit at hovedpoenget er at det er krenkende? Og det er jo faktisk en kunst å krenke, og det krever jo på en måte at du egentlig ikke mener det du sier. For hvis du er for sint på noen, så skinner det som regel gjennom, og forsøket på humor blir bare slemt. Men folk vil jo ofte synes at det er morsomt også da, for det er få ting mennesker elsker mer enn å høre noen snakke dritt om noe vi misliker. Gauteshow har vært på YouTube en liten stund, med flere episoder, det er bare å google. Så det går an å gå fra YouTube til NRK. Det er veldig korte episoder, så det er på en måte ikke noe sånn reelt talkshow. Det er egentlig bare en masse krenkende vitser. Ikke at jeg klager på det. Humoren i Norge har vært død i noen år. Ja, egentlig i verden også. Altså, når så du sist en skikkelig morsom amerikansk komedie, for eksempel? Humoren i Norge har vært død, men den er i ferd med å gjenoppstå som en føniks fra asken. Og nå skal jeg svare på hvorfor uwoke humor plutselig er så greit at til og med statskanalen støtter det. Svaret er bølgene. Alt går i bølger, i hvert fall alt i samfunnet. Mote er jo kjent for det. Trender like så. Trender kommer og går, ikke sant? Men også humor. For vi hadde politisk ukorrekt humor for noen år siden. Se på Bård og Harald for eksempel. Masse greier. Eller komediene fra 90-tallet eller 80-tallet. Ja, nå har det sikkert vært noen sånne svingninger som jeg ikke er helt kjent med da. Men jeg husker da jeg var liten at det var masse humor som var liksom krenkende. Men det ble akseptert. For da var vi nede i dalen, ikke sant? Og så kom woke-bølgen, og så ble det mer og mer woke, og mer og mer woke, helt og så, og så til slutt på toppen, så kommer det til et metningspunkt, og så snur det, og så, folk blir lei, og folk får nok, og nå er vi på vei ned i dalen igjen. Det tror jeg skjedde i løpet av 2023. Jeg følte det på meg gjennom året, og ja, men det er en annen sak. Nå er vi i hvert fall på vei ned i dalen igjen. Den politisk ukorrekte dalen. Deilig. Og det betyr ikke at du er slem. Ok, har du sett på Gauteshow? Ble du krenka? Ble du ikke krenka? Er du lei krenking? Få noen kommentarer oppi her, og lik, og abonner, og så prates vi. Og de som har vært bak meg en liten stund nå, er mine patrons. Superfolk. Vi prates. Og by the way, Gauteshow, jeg vil gjerne være gjest.